Jeg skal få lese diktet, verset eller visa Kaffe etter latte. Begrepet kommer fra Sveinung Kveli i Lierne, som 4. januar i 2013 valgte å plutselig forlate livet. Det er sjokk for alle som kjente Sveinung. Han var, etter min mening, Norges desidert ubestridte revykonge på revyfestival i Høylandet gjennom mange, mange år. Helt unik ordbruker og usedvanlig hyggelig mann. Jeg skal lese Kaffe etter latte, og jeg skriver det slik jeg tror han ville ha gjort det hvis han hadde fått anledning til å skrive ut sin egen ordleik. Han var en fremragende ordkunstner, og diktet er en hyllest av en Sveinung og et minne om en usedvanlig mann. Kaffe etter latte. Kan en vie seg til livet? Kan en late seg for sent? Kan en love seg å elske? Eller kline bordet rent? Er gjerne huske håndbok, ei glemmebok som fins. Er kaffe etter latte, ei minnestund vi minns. Det fins inga svar, ta det du har, livet er kaffe av vekk. Vi kan velge det med, eller se om det skjer, men rett som det kommer, er det vekk. Kan en vakne opp til døden? Kan en sløkke seg et bål? Kan en stemme ned en sopran? Eller søle bort en skål? Er de årelate, de som blodet bærer renn forbi? Er de åreknytte, øss som ikke blø, men vil få svi? Det fins inga svar, ta det du har, livet det er en impuls, vi kan høre den slå, eller se om det går, og slå du tilbars, er det skulds. Kan en detta med en reisning, kan en råke, noen har bomt, kan en lande til en stigning, eller hoppetur ei tomt? Er en blåveis over øya, vakker blomst på siste reis? Eller er vi ved veis ende, når vi blomstrer underveis? Det fins inga svar, ta det du har, livet er blommer i krans. Vi kan binde dem inn, eller lett dem forsvinne. Som deg blir de minner som fans. Sveinung.